Men jeg på vegne av Hordaland fylkeskyststat overrekker en gave til dette fantastiske kystlaget, Austevollen kyst- og sogelag, som har laget denne her turen. Og jeg må jo bare si at jeg blir både rørt og imponert og takknemlig på en gang, altså omtrent for hvert eneste overtak. Hva synes dere om den store roen som idé og konsept? Jeg synes det har vært kjempekjekt. For da får man jo samlet folk som er interessert i kystkultur og i båter, og så får man sett masse fin natur, masse fine plasser man aldri har vært før. Kan fraso og glida inn på en våg en ikke visste om være relevant i dag? Absolutt. Det er kjempefint. Nei, det er jo noe ro, vet du. Så får en jo utnyttet hele kroppen, da, og får jo med seg land rundt som en aldri ville lagt merke til fra en bilvei, eller på en gåtur i skogen, eller på en fjelltur. Ja, det er jo et bilde som viser noen som virkelig slapper av, med redningsvest og det hele, og med en påskrift til dere, og så har dere kanskje en eller annen plass, en vegg eller noe sånt, så vær så god som, og der nede dere. En liten oppmerksomhet. Hjertelig tusen takk. Det er en flott gjeng å ha med på tur rundt omkring. Og det er ro som guder, slik at vi ligger langt foran skjema hele tiden. Veldig bra. Noen forslag til neste års Den store roen? Forslaget må jo være å gjenta det.